Mange lærere stiller seg det ultimate spørsmålet: hvordan kan vi få studentene til å forberede seg før de kommer til undervisning? Og denne flotte gjengen fra NTNU og lærerutdanningen, dere har gjort en del forsøk med lærerstudentene deres for å få dem til å forberede seg bedre før de kommer til undervisning. Kan dere fortelle litt om hvilke grep og hva dere har gjort? Det vi har gjort er at vi har hatt et utviklingsprosjekt der vi har jobbet mye med strukturen på undervisningen på campus. Vi har laget en modell som bygger på at vi bruker mye tid på forarbeid og etterarbeid, sånn at vi får mer tid sammen med studentene på campus. Ja, og ved at vi har lagt mye vekt på forarbeid, så har vi brukt digitale ressurser som et hjelpemiddel for å gjøre dem i stand til å kunne forberede seg på forhånd, sånn at vi har laget flipped, det kan, basert på Flip Classroom, for eksempel. Vi kunne ha laget podcaster, vi kunne ha laget videofilmer, vi kunne ha laget forskjellige typer ting som gjør at de er i stand til å kunne tilegne seg teoretiske prinsipper og kunnskap i forkant av undervisning, som gir oss mer rom til å kunne ha studentaktivitet i undervisningen. Og følge opp det her også under undervisningen, så at de var, kunne føle et behov av å forberede. Og da har vi jo gitt rom for at i undervisning så kunne vi hatt debatter, debattpanel, vi kunne hatt diskusjoner, vi kunne hatt, de har fått rom til å trene opp ferdigheter som vi ellers ikke kunne gjort på likedan måte med begrenset tid. Hva har du gjort konkret for å få opp støtteaktiviteten? Vi har lagt inn forarbeid som skal gjøres i kollokviegruppa som vi har bestemt og satt studentene i. Så det var et krav om at du måtte gjøre forarbeid for å få utbytte av undervisningen. Sånn at vi ansvarliggjorde studentene både i forhold til selve studieløpet, men også i forhold til hverandre. Ja, det å bli student, hva vil det si for noe? Vi hadde diskusjoner om forpliktelser, målsettinger, hvordan lærer vi. Samtidig som at vi hadde, strukturen var viktig. Det var viktig å bygge opp en god struktur som gjorde at de visste hva de skulle forberede seg på, hvor de skulle hente, hvordan de skulle finne det, og ikke minst det å bygge læringsmiljø. Og ikke minst modellere i forhold til fremtidige læreryrker. Hvordan samarbeider vi? Hvordan planlegger vi undervisning? Hvordan jobber vi systematisk sammen i forhold til læring? Og jeg tror at det her gjorde at vi ble tydeligere hva vi forventet. Det påvirker. Men samtidig er det viktig at også de forberedelsesaktivitetene som vi har planlagt for dem, at de har oppleves som nyttig for studentene. Det verses at de må få noe faglig utbytte av det, eller at de må se verdien for dem nå som studenter nå, men også fremtidige lærere. Fordi får vi godt øvingsbilde av andre undervisningsmetoder enn den tradisjonelle, i å føle det på kroppen. Ja. Føler dere at studentene faktisk oppfatter det, at de er utsatt for nye arbeidsmåter og verdsetter det? I og med at dette var førsteårsstudenter, så tror jeg det tok litt tid til å få dem å forstå metodikken og modellen som vi brukte. Men de har forstått det i etterkant. De har begynt på nye emner og fortsatt utdanningen sin. At vi har brukt mye variasjon i undervisningen for å modellere god undervisning. Vi hadde også en sesjon i starten hvor vi trakk dem inn i tankene våre og hvorfor vi gjorde som vi gjorde. Men da er alt nytt. De går fra 19 til 23 år sånn i alder. Og etter hvert, men de ble forberedt. De var forberedt. Men da kan det være andre faktorer enn på en måte nytteverdien. Det kan være det miljøet vi klarte å skape i klassen. Det kan være det at når vi startet undervisningen, så tok vi tak i det forarbeidet. Det er jo ikke noe tvil om at det er ressurskrevende å legge om undervisningen. Dere har laget podcaster som studentene har hørt på forhånd, og dere har laget Flipped Classroom-videoer i forhånd. Har det vært mye jobb? Enormt mye jobb. Enormt mye jobb både på forarbeid og etterarbeid og selve undervisningen. Vi må også tenke nytt som undervisere i lærerutdanningen, ikke stå for det. Så jeg brukte den meste av tiden jeg brukte forarbeid. Fryktelig artig. Men år to da, den må jo bli litt enklere, eller? Ja, på en måte så var det jo det, for vi hadde mye forberedt da. Men samtidig så var det jo så at vi hadde ikke klart å gjøre alt på forkant i første året. Så vi bare fortsatte med det.
Og så lærte vi vel litt, for vi skreddersydde noen av flyttene og podkastene til denne studentgruppa. Husk, vi viser til sist forelesing, for eksempel, ja. Som gjorde at vi har lært oss at vi må lage noe generelle. Da lærer du huskeringeren aldri nevn dato og ja. Individ for at gjenbruken skal være stor. Ja. Men det var også noen andre grep som jeg synes var spennende, nemlig at veldig mange studenter, når de er ferdige med en forelesning, så er de ferdige med den. Men dere tok også noen grep for å ta ansvar for prosessen som da skjer etter undervisning. Kan dere fortelle litt om det? Ja, vi fokuserte på etterarbeid og hadde en god del oppgaver knyttet til samarbeid som skulle gjøre kollokviegruppa, som gikk mye på å diskutere det vi har tatt opp som tematikk i løpet av uka. Eller gjenfortell. Gjenfortell. Få en begrepsforståelse for det pedagogiske språket. At det oppsummere det vi har gjort i uka gjennom forskjellige ting. Det kan jo være diskusjoner, men det kan jo være andre verktøy også. Mm. Og så hadde vi quiz. Det har jo med motivasjonen å gjøre det også, og der var det kollokviegruppene som var laget. Sånn at hver torsdag så var det en quiz, og noe av etterarbeidet var jo også da å forberede seg til quizen på torsdagen, for den var jo stor i klassen for hvordan kollokviegruppen, og vi hadde systemer som viste hvordan lagene lå an. Og det var en faglig oppsummering av hele tematikken, det var hentet fra pensum, og ja, det var pensum, undervisning og forarbeid. Da sier jeg takk for intervjuet. Ja.